Flott å se. Oi, der. Der har vi en fin en. Yes, den fin. Tidlig september går ferda til fjells. Etter en regnfull og kjølig august kommer endelig finværet att. Og fjellauren bit nemlig ikke før sensommervarmen også har klatret helt opp i høgfjellet. Noe den ikke pleier å gjøre før i midten av august. Har vi med alt nå, Håkon? Ja, nå tror jeg vi har mer enn vi trenger egentlig. Men det viktigste er helt sikkert, så får vi fordele litt, legge med alt det vi ikke trenger. Målet denne gang var ikke bare fjellfiske og en rekreativ naturoppleving, men også å finne de gamle fangstgravene fra 1700-tallet. For Håkon er fjellet mer enn bare en stad for jakt og fiske. Det er et bånd til fortida, og en arv han ønsker å forvalte for framtida. Vi har hatt bagasjerommet her. Og så har vi en nøkkel, og det er sånn vi antagelig. Ja, kanskje. Det har vi. Det er så mange som kan være i den her. Så går vi da. Ja. Ved Soleibakkvatnet har Håkon fisket i over 70 år. Det var som gutunge at far hans viste han de hemmelige fiskeplassene der fisken alltid stod, og også hvordan han skulle bevege seg lett, lydløst og lågt i terrenget for å komme helt tett på dem. Nå er det Håkon sin tur til å sørge for at denne kunnskapen blir ført videre til barn og barnebarn. Så ikke de ser meg. Hvis du går ned der framme, så vil de se det faktisk. Men her ser de ikke enda. Håkon tenker ofte på framtida. Hvordan fjellfiskekunsten må ivaretakes og dokumenteres. Og da særlig de hemmelige fiskeplassene, som han så godt har lært å kjenne opp gjennom åra. Her må han passe på at vinkelen på kastet er riktig, så den treffer fisken nett der han står. Og også at den berekner innsveivingens tempo etter vattnets djupen. For han er dette mer enn kunnskap som må videreformidles. Det er en kulturarv som må sikres for kommende generasjoner. Nå skal vi bare krysse elva og litt til, og så skal vi gå opp til hytta og sette fra oss. Og så går turen til Hedleberg. Det er et flott, gammelt fangstområde. Og vi ser veldig tydelige spor etter gammel reisjakt. Så da skal vi hit og se når vi kommer opp. Ja, nå røyner det på. Et av høydepunktene på turen var å finne de gamle fangstgravene som har vært brukt til reinsjakt opp gjennom åra. Liknende fangstgraver i Rondane har blitt datert tilbake til år 0, og antagelig har fangstmetoden også vært brukt siden steinalderen. Dyregravene ble nyttet fram til 1700-tallet, og i 1863 kom forbudet om bruken av denne fangstmetoden. Men her står de altså stadig, som en påminning om svunne tider. Og akkurat som fiskeplassene som Håkon ønsker å dokumentere, er også fangstgravene en del av en bortgjemt historie som må takast vare på.
Vilde gjorde solfangsten sin for et par år siden. Det er jo der folk fisker. Så det er ikke steder ikke så stort sett. Dykker kroken, og så sier tvi, tvi, og så slipper vi. Ved bålet under en klar stjernehimmel er det tid for refleksjon. Håkon forteller om dagen som har vært, og dagen som skal komme. Her har han også satt det mange gang før, og nytt kjensler som dagene og nettene i fjellet gir, og har gitt han helt siden den gang foreldre hans tok han med opp som guttunge. Soleibakkene har vært hans andre heim, og en av de største gledene han har, er å invitere barn og barnebarn med inn i fjellheimen. Og så setter vi kursen mot Hedleberg. Og da var egentlig vi fant en fin løypa. Det brukte vel en 3 kvarter opp der, kanskje. Og det som var litt nytt for meg, og selvsagt nytt for deg som ikke har vært der før, det var at vi fant en 7-8 dyregraver på den som hang sammen med den beigemuren. Og noen av de var jo nesten intakte, må vi si. Så det er klart at noen av forfedrene våre, de har slurvet litt med å steinate dyregraven. Men, for vår del så var jo det fint, for da fikk vi dokumentert, og du fikk flotte bilder av hvordan en dyregrav ser ut. Så det var bra. Yes. Dag 2 startet med nytrekt kaffe ved bålet. Garna var sett ut dagen før, men det fine været gjorde fisken varsom. Håkon reflekterer over hvordan naturens lover og tradisjoner binder fortid og framtid sammen, og hvor viktig det er å stadfeste de løgnde fiskeplassene, så også flere kan få nytte av dem. Så nå skal vi ut og prøve morgenbete, se om det er noe. Det var ikke så veldig mye i år kveld. Får vi vel bare innrømme, Eirik. Men det var nydelig vær. Det var det. Og når vi har fisket litt med spinnere, så skal vi ned og trekke garden. 3 garden har vi sett ut. Så det blir jo litt spennende å se om det har jo vært mørkt i natt, selv om det har vært stjerneklart. Så da satser vi på at vi får litt der i alle fall. Ellers så er det jo ikke helt avgjørende hvor mye fisk vi får. Denne turen er en suksess uansett. Det er flott å se. Oi, der. Der har vi en fin en. Yes, den er fin. Den kan vi ta. Den er større. Wow. Ja, den ser fin ut. Ja. Den må jeg la ta gå litt. Såpass er den. Herregud, den er fin. Fytti rakkeren. Den var litt dypt, det var litt høyt her da, men jeg vet ikke om jeg tør å ta den opp her. Jeg tror jeg må gå bort her.
Ja. Der heiter jeg. Wow, for en vakker fisk. Det var andre kast. Ja, det var andre kast på Vildeplassen. Supert. Der. Nå skal han være. Han hang godt, ja. Nå må du bare prøve også. Da sitter vi her og koser oss med en kaffekopp. Det vil si det den tredje nå da. Men det godt om morgenen. En fin måte å vakne på. Nå har vi vært ute og prøvd å fiske litt. Har fått 3 veldig fine på en 8-9 hektar tenker jeg hver. Og nå skal vi da pakke sammen her oppe, rydde opp etter oss. Og så reiser vi ned til båten og trekker garden. Datoen I dag 7.9., altså 7. september I 2024. Og Eirik, parentes Torheim Gilje, og jeg takker for lån av hytta og båt. I år var vi oppe på Helleberg for å filme og se på fangstanlegget som ligger så tydelig der ennå. En begemur oppstykket av 7 dyregraver. Som av dem ennå nesten helt intakte. Etterpå var det å fiske og sette garden I Storavatnet. Været har vært helt utrolig strålende, med gode temperaturer og sol. Nå takker vi for oss. Vanligvis så pleier vi å fiske fra andre siden når vi kommer ned her. Men det også veldig kan være gunstig å fiske mot strømmen, slik som jeg gjør nå. Sammen, vi april. Du ei ledestjerne, viser veg med strålende smil. Du har leit meg inn I skogen. Etter over 70 år I fjellheimen kjenner Håkon hver en stein og hver en sti, hver ei fonn og hvert et vatten. Han ett med naturen og beveger seg I takt med den. Lett og smidig. Dette staden han aller helst besøker for jakt og fiske, inspirasjon og rekreasjon. Men det handler også om mer enn bare dette. For Håkon ansvaret stort. Å sørge for at kunnskapen og kulturarven fra de tidligere generasjonene lever videre. Ikke bare gjennom han, men også gjennom de kommende generasjonene. Pappa, du leker lett og fritt I mitt barnesinn. Stødig og trygg som fjellheim, hvitmålt tinn. Og øynene dine glimter titt av stolthet og tillit. Og hjertet ditt, det store gyllene, slår I takt med mitt. Storm I stygg svart natt. Ikke noe syn så vakkert som en regnbåges skatt.
Ingenting kjennes virkelig som den kjærleik du la hatt. Hvil deg nå, jeg blir her